på i jula er julemat. Så i dag skal jeg rangere julemat. For å gjøre det fair, rangerer jeg selvfølgelig bare det jeg har spist. Ok, første ut er risengrynsgrøt. Altså, det er jo relativt godt. Så kanskje jeg skal sette den på ganske godt, tror jeg. Spørsmålet litt kan man ha på seg sukker og kanel og sånt. Neste ut er den ikoniske ribba. Ribba er kanskje min favoritt. Neste ut er juletorsk, eller torsk, jeg vet ikke hva som er spesielt med den. Men torsk er sånn passe ganske godt. Neste ut er andebryst. Det er kanskje min favoritt, det er kanskje over ribbe også. Og på nyttårsaften pleier jeg alltid å spise crispy duck. Julefrokost? Det var litt vanskelig. Det spørs jo veldig på hva man har i frokosten. Så ofte så pleier det være litt sånn mer andre ting. Røyka laks og litt andre ting. Så jeg setter den der, tror jeg. Ok, neste er julepølse. Jeg setter på kjedelig, men ok, for det er ikke så veldig godt, egentlig. Kalkun er noe som jeg synes har vært veldig godt. Ganske godt og mørt kjøtt. Så jeg setter den på der. Øverst på ganske godt. Ok, neste ut er lutefisken. Denne er folk ganske delt på. Noen elsker den, noen hater den. Jeg er sånn midt imellom, så det er bedre enn julepølse, og så har jeg sett den der. Sist, men ikke minst, er pinnekjøttet. Det er det mange som spiser i stedet for ribbe på julaften. Det er ganske så godt. Det er godt og salt. Eneste problemet jeg har med det er at av og til er det litt vanskelig å få ut kjøttet av det. Så jeg setter på der. Ja, jeg tror det blir sånn. Takk for at du så på! Hva er din favorittjulemat? Sleng en like, abonner og trykk på bjella så du får varsling når neste episode kommer ut. Ha det!